Ja, opprinnelig så ville jeg jo bli baker, men jeg tok jo industriell for at det var mulig å få lærlingplasser. Så på første året I videregående så var jeg på utplassering her, og da falt jeg I smak med en gang. Lærlingplassen her gir meg forskjellige muligheter, som karrieredag blant annet, det å være med litt og rekruttere elever. Så fikk jeg jo være med på et Da Vinci-prosjekt som det heter, der jeg var og jobbet I utlandet I 3 måneder. Og kjempeartig på et lite gårdsmeieri. En typisk dag oppstart, da sjekker at vasken har gått, og så tar du og gjør det med maskinen. Med å sette inn I delen, og skru på banen, skru på skriveren, sette på skjeen hvis det på god morgen. Mulighetene for ungdommene når de ferdige som lærlinger, så har de mulighet til å ta påbygg, tredjeåret med påbygg, og få generell studiekompetanse. Og da står de fritt til å gå videre på hva de vil, skal vi si. Ellers så kan de gå matteknikk på Trondheim fagskole, 2,5 år I studiet der, hvor de kan kombinere jobb og skole da. Og på HIST så har de matteknologi I studiet, som også et veldig fint utdanningstilbud for dem som har gått I industriell matproduksjon. Og ellers på universitetet I Ås, og, ja, så de har masse muligheter egentlig. Vis initiativ kan jo være en god egenskap å ha. At du interessert I faget da, eller at du ja, viser interesse, rett og slett. Du trenger samarbeidsviljen mest, egentlig, og viljen og interessen til å lære faget, og lære det du skal gjøre.